Da starter vi på kapittel 1, som er beskrivende statistikk. Jeg kommer til å praktisere 3-4% flipped classroom. Flipped classroom, det er det at det er noen forelesere som bare lager videoer og gir det som hjemmelekse, at du skal se videoene, og så møtes vi bare og gjør oppgaver og sånn. Jeg synes det steget er for stort og gjør det, så jeg kommer til å gjøre, jeg kommer ikke til å gjøre det sånn annet enn 3-4%. Og første halvdel av kapittel 1, det kommer jeg til å bare se litt oversikten på, litt forenklet sagt. Jeg tar romskipet ut i verdensrommet og ser ned på jorda og får det totale verdensbildet, og detaljene ligger i en forelesning fra i fjor som jeg kommer til å poste på Facebook-gruppa og på Fronter, som dere kan se da vi går gjennom detaljer. Men når det gjelder kapittel 1, så skal jeg nå se på en oversikt sammen, nemlig jeg går faktisk direkte på side 32 i kompendiet, som er statistiske mål, og jeg skal også deretter skal jeg ta dele tavla i to, slik at neste halvdel blir da det ene lokaliseringsmål og det andre spredningsmål. Så da blir det her 1, 2 statistiske mål, og så er det her 1, 2, 1 lokaliseringsmål, og så går jeg hit bort, og så når vi kommer hit etter hvert, så skal jeg ha, for så om vi kommer hit da, 1, 2, 2 det er altså spredningsmål, tror jeg det var jeg kalte det. Spredningsmål, ja. For en potensiell eksamensoppgave som jeg kommer på litt i etterkant, er det å gi et eksempel på hva vi mener med, eller gi eksempel på hva vi mener med, forklare hva vi mener med lokaliseringsmål og gi eksempel på det, og forklare hva vi mener med spredningsmål og gi eksempel på det. Og nå skal vi faktisk gå gjennom det. Jeg vil starte ikke med median, men jeg vil heller starte med det aller enkleste, det vi kanskje kjenner til, med spredningsmålen, det er gjennomsnitt. For det tror jeg alle har et forhold til. Og det er x-bar, jeg skal forklare disse tegnene her. 1 over n, summe i lik 1 til n, av xi. Det høres litt brutalt ut at vi går rett på sånne kompliserte formler og sånne kråketegnelser her som dere kanskje ikke har sett før, men jeg skal nå bare gi en liten oversikt og ramse opp de forskjellige typer av lokaliseringsmål og spredningsmål som vi har, og så skal vi forklare det om 5 minutter. Median. Jeg liker midtre. Skriver bare en kort versjon av den her. Så hvis vi tar og nummererer det her, så blir dette her 1, 2 lokaliseringsmål. Vi har også et tredje lokaliseringsmål, som kalles typetall. Og da skriver vi bare ett ord, typisk.
skal snart si noe mer om det, men for oversikten sin del så tror jeg har lyst til å ta og skrive opp de brødrene til disse der, brødrene til lokaliseringsmål, nemlig de spredningsmålene vi skal lære om i det kurset her, i kapittel 1. Og hvis du gjør sånn, så har vi her 1, 2 og 3. Det ene spredningsmålet er modalprosent. Det neste målet er variasjonsbredde. Variasjonsbredde. Og den tredje er kvartilavvik. Altså, vi har tre av hver. Spredningsmål. Modalprosent, variasjonsbredde, kvartilavvik. Lokaliseringsmål, gjennomsnitt, median og typetall. Så kan vi ta og skrive bare en liten kommentar hva det her er for noe. Skal vi se. Jeg tror jeg har lyst til å flytte den her hit. Jeg får lyst til å bruke den plassen her til noe annet. Så jeg bare flytter den eneren hit. Og skriver her. Gjennomsnitt. Som x bar 1 over n simme i lik 1 til n x i. Slik at jeg kan bruke den spacen her. Så et potensielt spørsmål i kanskje øvingssammenheng, eller andre sammenhenger, kan være forklar generelt hva et lokaliseringsmål er, og gi 2-3 eksempel på det. Forklar generelt hva spredningsmålet er, og gi noen eksempel på det. Spredningsmål, det er størrelser som beskriver sentrum i observasjoner i en viss forstand. Og jeg bruker ordet sentrum fordi at det er litt mer generelt begrep. Jeg bruker ikke et mer tyngdepunkt, for det er mer assosiert ved denne spesifikke størrelsen som kalles gjennomsnitt. Det er mer en sånn tyngdepunkt. Men da vil jeg si at det her er størrelser som beskriver sentrum i observasjoner. Størrelser som beskriver, og det her står på side 32 i kompendiet, beskriver, hvis vi går helt øverst på side 32, så ser vi det her. Som beskriver sentrum av observasjoner. Størrelser som beskriver sentrum av observasjoner. Spanderer vi en ramme på den her. Størrelse som beskriver sentrum av observasjoner. Og hvis vi da går videre på den andre
størrelsen, som er altså et spredningsmål, som står på side 35, så er det størrelsen som beskriver spredning av observasjoner. Altså størrelser som beskriver spredning av observasjoner. Størrelser som beskriver spredning av observasjoner. Og som jeg sa til dere i matte, jeg skal prøve å underbygge at både matte og statistikk er fag der du ikke trenger å huske så mye. Det er mer å forstå. Så la oss prøve å lage egne, jeg skulle til å si huskeregler, men forståelsesregler vil jeg heller kalle det, for hvorfor navn er som det er utenfor motivasjon. Så la oss se på dette her, for eksempel. Lokaliseringsmål. Det må jo dreie seg om størrelser som har noe med lokalisering å gjøre. Slik at lokaliseringsmål, det er jo da størrelser som beskriver sentrum. Altså, hvor er sentrum i en viss forstand? Og er det med sentrum, mener vi da det som er opp til hyppigst? Eller tyngdepunkt? Eller bare det som er på midten, rett og slett? Så sentrum er et relativt generelt begrep her. Og vi har tre størrelser som kan si oss noe om lokaliseringen av observasjonene. Og avhengig av om vi er på jakt av etter tyngdepunktet av observasjoner, eller om vi er på jakt etter de observasjonene som får inntreffe hyppigst, eller om vi er på jakt etter den midterste observasjonen i en viss forstand, så må vi bruke den ene eller den andre størrelsen. Slik at det vi skal lære her, og det som dere økonomer og logistikere må da kunne, det er når vi har en situasjon som beskriver en logistikksituasjon eller en økonomisk situasjon, og vi ønsker å beskrive sentrum eller lokaliseringen av de observasjonene, så må vi spørre oss selv, er det hensiktsmessig å snakke om sentrum i tyngdepunktforstand? Er det hensiktsmessig å snakke om sentrum i hyppigst forekomte observasjoner forstand? Eller er det mest hensiktsmessig å snakke om den midterste observasjonen når vi skal snakke om sentrum? Og det er det vi må ta stilling til. Så det vi må vite, det er at når det gjelder lokaliseringsmål, så er det i hvert fall tre forskjellige størrelser vi kan ha, avhengig av om vi ønsker å beskrive sentrum på den ene eller den andre måten. Tilsvarende. Spredningsmål. Hvor samlet er observasjonene, eller hvor lite samlet er observasjonene? Med andre ord, hvor mye spredning er det? Og et spredningsmål, hvis vi ser det, hvis vi bare ser på det ordet og tenker oss om, jo, så er det rimelig å si at det er størrelser som beskriver i hvor stor grad spredning inntreffer ved observasjonene. Hvor mye forskjellige observasjoner vi har. Er det sånn at alle har egentlig samme verdi? Eller er det mye forskjellige verdier? Er det mye forskjellige verdier, så har vi stor spredning. Er det sånn at alle observasjonene har samme verdi, så er det faktisk ikke spredning i det hele tatt. Men også her så er det tre forskjellige størrelser som beskriver spredning i en viss forstand.
Og avhengig om vi vil beskrive spredningen på den ene eller andre måten, så må vi velge den riktige størrelsen. Dette var litt teori, så la oss se litt spesifikt på dette her. Og da la oss ta et lite eksempel. Det er på eksempelet på side 32. Det er dette her. Da ser vi det at median, da vi har nå, det er en midterste observasjon. Jeg skrev bare kort versjon på tavla her, for vi må skille mellom det odde eller like antall observasjoner. Men det er altså midterste observasjon i en viss forstand. La oss si at vi har satt tallet her. Altså de tallene her som er, hvor mange tall er det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det er noen prosenttall. Og så skal vi finne median til den her, altså den midterste observasjonen. Ja, hva er den midterste observasjonen da? Jo, siden dette er et oddetall, så tar vi så to midterste. Først så tar vi i riktig rekkefølge da. Det er det første vi gjør. For her kommer det bare hulter til bulter. Til felle rekkefølge. Men det som foregår her, der har vi sortert dem slik at det laveste først, altså minus 5,6 helt til venstre, og pluss 3,2 så blir det største helt til høyre. Nå hvis vi vil prøve å beskrive lokaliseringen av disse observasjonene der, så kan vi bruke en av størrelsene her, og median er den midterste. Jo, men midt av størrelsen, det er jo disse to her, halve, for her er det odde antall, altså det er 0,9. Det er midt da. Ren midt da. Så la oss se på, skal vi se, et eksempel til. Det er bare det som står på side 33. Nå tar vi igjen bare 5 tilfeldige tall. Vi tar bare 5 tilfeldige tall. Og vi skal prøve å regne et lokaliseringsmål av det her. Hva slags tall er vi snakker om? Og nesten ved stirremetoden så ser vi at alle tallene er rundt 50. Men hvis vi ser på typetallet, på så der, kan vi se litt på det. Typetallet. Jo, det som forekommer hyppigst. Ja, hvilket tall av disse her er det som forekommer hyppigst? Av disse her? Ingen. Det er helt rett. Det er ingen som forekommer hyppigst. For alle unike tall, da sier vi at denne her ikke eksisterer. Og det sier oss noe om observasjonene våre. Det sier oss noe at ja, vi har ikke mange observasjoner som er liksom på samme tall. Det er ingen som er på samme tall. Så det at denne ikke eksisterer, det sier oss noe om lokaliseringen av størrelsene våre. Så går vi på neste. Median var noe greier vi hadde. Jo, hva median var? Jo, det var det midterste. Og det gir mening å snakke om her. For midt av observasjonen, det er jo den som er i midten, altså 49,5. Så den her var enkel å finne ut. Nei, beklager, den her var enkel å finne ut. Den er 49,5. Midterste observasjon. Og så er det kanskje det vi kjenner aller best. Snittet, det er 49,8. Legg merke til en ting, 49,8. 49,8, det er ikke blant observasjonspunkter engang. Det er ingen tall som er 49,8 her, men likevel så er det snittet. Og så en liten digresjon her. Her er snittet, ser vi.
Jeg har lyst til å skrive ut dette her, for dette kan bli litt... Det her uttales x-bar. Det er et uttrykk for gjennomsnittet av observasjoner. Så hvis dere går på side 33 i kompendiet, så skriver vi bare på sånn. Sånn, x-bar skriver vi. Sånn, og så setter vi bare en pil ned sånn. Og det her står altså på side 33 i kompendiet. Kan du skrive det rett inn? Så hvis vi har et visst antall observasjoner og skal regne ut snittet, for eksempel hvis vi skal ha snitthøyden på folka her i klassen, hva er det vi gjør da i prinsipp hvis vi ikke tenker på matematisk formel? Hvis vi skal regne ut gjennomsnittshøyden her i klassen, hva gjør vi i prinsipp da? Snitthøyden, hvordan regner jeg ut det i prinsipp i klassen? Ja, jeg tror det var rett. Ja, det er helt rett. Vi legger sammen, altså plusser sammen alle høydene, og deler på antallet. La oss si at det er 100 stykker her i salen. Da tør vi å summere alle høydene, og så dele på 100. Og det er det vi gjør da. Her nå, her hadde vi i den sammenheng her, så hadde vi følgende. Observasjoner. Vi har 5 stykker, ser vi. Så det vi gjør, det er å summere alt sammen og dele på 5. Og så summerer vi alle høydene, eller summerer alle tallene, som er 48,7, 48,9, 48,7 pluss 48,9 pluss prikk, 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 og helt opp til den siste, som er 51,6. Og så skal vi ha litt mattekladd på siden her. Er dere enige i at for eksempel 13 delt på 5, det er en brøk. Er dere enige at det er det samme som en femtedel ganger 13? Kjøper dere den? Slik at det er for den her står i den øverste etasjen. Og denne er fortsatt øverste etasjen, for dette blir jo bare 1 ganger 13, som fortsatt er 13. Og den femmeren som fortsatt er kjelleren. Men grunnen til dette er at da får jeg 1 femtedel, så jeg kan skrive dette på formen 1 femtedel gange 48,7 pluss 48,9 pluss 51,6. Og når vi regner ut det her, og dette her er kalkisarbeid. Og når vi regner ut det, så får vi... Ja, nå ser jeg bare her. 49,8. To strek foran og to strek bak. Så hvis vi nå skal ta og generalisere dette her, så er det ikke alltid vi har 5 stykker, altså 5 observasjoner. I generelt så vil vi ha n observasjoner. Og da blir det her første observasjon, så vi kaller bare x1. Det er første observasjon som er 48,7. Neste observasjon, altså observasjon nummer 2 om du vil, 48,9. Og helt opp til den femte og siste observasjonen, som er 51,6, som generelt da er bare xn, hvis vi har den n-te observasjonen, og ikke bare den femte observasjonen. Men å skrive den summen her, skriver vi ofte på en kompakt form,
Det skriver bare 1 over 1, og så kaller vi det her, summen her er sigma, som betyr sum. Så hvis dere vil, så kan dere skrive det her på side 33. Oi, sånn, den ble veldig stor da. Og dette her kalles sigma, og det er en gresk bokstav. Og det betyr sum. I en sammenheng her. Og da skal vi summe alle x-ene fra helt fra første til siste observasjon. Slik at hvis vi kaller den her da, for bare for xi for indeks, da skal indeksen i gå fra 1 fra første til siste. Og det her er det vi kaller bare x-bar, som betyr gjennomsnitt. La meg repetere det her kort en gang til. Vi har n antall observasjoner, så den n her er egentlig antall observasjoner. Jo, og hvis vi skal ha snittenhøyden av dere, så summerer vi alle høydene og deler på 100. Og her er liksom vår 100 da. Da er hver av dere observasjoner. Så vi har hver 100 observasjoner, og hvert enkelt høyde, x1, x2, x3, x4 og opp til x100, det er hver enkelt høyde på hver enkelt student når vi nummererer dere og gir dere et nummer. Så det her er bare en kompakt matematisk måte å skrive snittet på. Jeg vil ha kalt dette her et tyngdepunkt, synes jeg er et godt ord for dette. Det er et alternativt ord for gjennomsnitt, så hvis dere vil, så kan dere på side 33 bare skrive her gjennomsnitt. Og så kan dere skrive, hvis dere får plass til på side 33 her, så kan dere skrive tyngde, tyngde-pkt, altså tyngdepunkt. Det sier noe om tyngdepunktet. Så gjennomsnitt sier noe om tyngdepunktet. Så det sier da, det er da at om for eksempel 1,75 er gjennomsnittshøyden her i klassen, så er det på en måte der tyngdepunktet ligger. La oss se sammen nederst på side 34. Dette er en kontinuerlig, altså det betyr en glatt kurve da. Og her snakker vi egentlig om diskrete observasjoner. Men la oss glemme det for en liten stund, bare for å se forskjellen på det vi kan se på som de tre her. Median, typetall og snitt. Skal vi se hva det betyr i praksis. Hvis vi har for eksempel, dette kan være antall observasjoner, og dette kan for eksempel være høyden til dere her i klassen, for eksempel hvis det har vært det. Da betyr det at høyden her er 1,75. Og så er det noen her som er kanskje 2 meter, og så er det noen her som er 1,50. Men det er veldig få som er 1,50, og det er veldig få som er 2 meter. De aller fleste i klassen her ligger på 1,75. Da ser vi at dette her er på, sier noe om hvor mange som ligger på 1,75, hvor mange som ligger på 1,80, hvor mange som ligger på 1,90, og så hvor mange som er på 2 meter, og så videre. Hvis den fordelingen av antall observasjoner er symmetrisk, sånn som denne, da er alle disse størrelsene, median, typetall og snitt, sammenfallende. Og la oss bare tenke oss om hvorfor det er sånn.
Jo, gjennomsnittet er jo gjennomsnittet, og det skjønner vi på midten. Og så kan vi spørre, hvor er det opp, hvilken høyde er det som opptrer hyppigst i klassen? Jo, det er også 1,75 på midten. Ja, men da er det også det samme. Men her skal vi bare se på reindyrka midten. Hva er reindyrka midten her når vi har en sånn symmetrisk fordeling? Jo, det er jo på midten, skal jeg si. Ja, men det betyr jo at alle disse tre størrelsene er sammenfallende i det tilfellet når vi er akkurat symmetrisk. La oss se på neste. Den B-kurven her. Denne. Og da sier snittet, det er den her. Det er på en måte tyngdepunktet. Og snittet, mean som det heter på engelsk, det er jo her. Så det er gjennomsnittet. Men her da, hvor er det foregår hyppigst hen? Jo, det er to løsninger her. Hvis det er akkurat som en kamelpukker, da, la oss si at de kamelpukkerne er akkurat like høy, så betyr det at denne, altså selv om det her er gjennomsnittet, så er det ikke gjennomsnittet som er hyppigst forekommende observasjon. Det er denne som er hyppigst, og denne, og la oss si at de er like da, som er hyppigst. Det betyr at gjennomsnittet og typetallet, det er ikke samme i dette tilfellet. Men hvis jeg ser på mediana, som er bare midta, jo, men midta er fortsatt midta. Så det betyr at i dette tilfellet som er median og snittet sammenfallende, men de to er igjen ikke sammenfallende med typetallet. Ok, la oss se på neste, den her. Der har vi litt sånn skjev fordeling, den ene eller andre veien. Så la oss starte med den første størrelsen igjen, snittet. Og det sa jeg jo, er tyngdepunktet. Og tyngdepunktet i dette tilfellet er her. Det er tyngdepunktet. Det betyr at hvis du skulle ha balansert det her på en nål eller en finger, så ville det akkurat hatt balanse forutsatt at det er akkurat der på tyngdepunktet. På snittet. Men tyngdepunktet er her, altså gjennomsnittet her. Men er tyngdepunktet eller gjennomsnittet det samme som det, den hyppigst forekommende observasjonen? Nei, det er det ikke. For den hyppigst forekommende, den med flest observasjoner, det er jo her. Nei, det er flest observasjoner. Men hvis vi ser da på median til slutt, ja, men det er midt da. Jo, men da tar vi den første verdien som er her, og den siste verdien som er her, her ute et sted, og så tar vi på midt da. Og midt da, i hvert fall sånn noenlunde da, det er her. Men det er hverken tyngdepunktet, midt da er hverken tyngdepunktet, eller den mest hyppige forekomsten. Kanskje ikke så omvendt det, ja. Ja, det er ikke så omvendt, beklager. Det er bra. Du har helt rett. Min er selvfølgelig tyngdepunktet. Det er gjennomsnittet. Det har du helt rett i. Median, det er midta. For du ser da her at dette er midta. Bra, det har du korrigert med. Det er helt rett. Men det som er hovedpoenget her, vi ser at her har vi tre størrelser, og ingen, og alle tre beskriver sentrum. Alle tre beskriver lokalisering, alle tre beskriver sentrum, men ingen av dem er lik.
Så la oss prøve å snu på det. La oss si at vi vet at vi har en fordeling, en kurve, som der median, typetall og gjennomsnitt ikke er sammenfallende. Hva kan du da si om fordelingen? En symmetrisk eller ikke symmetrisk? Ikke symmetrisk, det er rett. Så vi kan si noe om en fordeling hvis de har en hel haug med tall. Så regner vi ut medianen. Vi regner ut typetallet. Og vi regner ut snittet. Og så finner vi ut at alle de tre er forskjellige. Allerede da så kan vi si noe om fordelingen før vi har plottet funksjonen. Og selvfølgelig tilsvarende for hvis du har en asymmetrisk fordeling, men den andre veien. Ok. Da går vi over på spredningsmål. Og jeg tror faktisk at jeg glemte å skrive opp kanskje det et av de viktigste spredningsmålene. Er det noen som ser hvordan spredningsmålet jeg glemte å skrive opp? Det er lov å kikke i kompendiet. Er det noen som ser hvilke spredningsstandarder vi ikke har? Det synes jeg var et bra forslag. Standardavvik, det er helt rett. Og et til jeg har lyst til å ha. Ja, varians. Så jeg, akkurat sånn som i fjor, ikke spesielt økonomisk med tavla, så jeg må prøve å utnytte arealet her litt. Jeg har lyst å skrive opp den tekniske definisjonen av den her. Så andre her, de skal dere se med flipped classroom, altså dere skal se en forelesning fra i fjor, som jeg legger ut på Fronter og på Facebook senere i kveld. For da får dere litt mer kjøtt og flesk på kvartilavvik, variasjonsbredde og modalprosent. Så vi skal praktisere pitte litt flipped classroom akkurat der. Men denne varians, og også standardavvik, denne varians, den vil jeg se litt nærmere på. Vi er fortsatt i kategorien spredningsmål. Vi ser fortsatt på størrelser som beskriver spredning av observasjoner. Så det jeg vil gjøre nå, jeg vil bare skrive opp den tilsvarende formelen på en litt komplisert måte. Bare puff, skrive den opp på tavla, og så skal vi stirre den formelen i senk, og se hva den formelen beskriver. Så la oss gjøre det. Varians. Altså det som kalles empirisk varians da. Det er Sx i andre er lik. 1 delt på n minus 1 gange. Og så er det sigma-tegnet igjen. 1 til n av xi minus x bar i andre. Der. Har skrevet opp varians. Og den formelen der har jeg lyst til at dere skal ha i hodet. Men jeg vil egentlig ikke at dere skal pugge den. Jeg vil at dere skal forstå den. Og la oss prøve å stirre den litt i hjel. Og se om vi kan forstå den formelen og forstå hva den kan si. Det er bra at vi har denne her. Så her, når vi regner snittet, så delte vi på n. Og her deler vi på 1 over n. Og det er bare en definisjonssak her nå. Slik at det ikke er veldig viktig om vi deler på 1 over n eller n minus 1. Men vi må bare være klar på en definisjon. For det her er definisjon. Det her er definisjon. Og det her er definisjon. Med definisjon så mener vi, altså med snitt så mener vi dette uttrykket.
Og med varians så mener vi dette uttrykket. Det er det, altså en definisjon er bare det vi bestemmer oss for å kalle for gjennomsnitt. Så når vi tar og summerer alle tallene og deler på 5, det er det vi kaller gjennomsnitt. Og en varians, så når vi tar det og regner ut den her og deler på n-1, så er det vi kaller varians. Da må vi bare ta ett ekstrem eksempel. Ett ekstrem eksempel. Og da må jeg ta og viske ut... Ja, jeg tar og viske ut her. La oss si bare helt hypotetisk da, at vi er en klasse på 100 personer, sånn som vi er cirka. Og der gjennomsnittshøyden, som sagt, er 1,75. Så det vi gjør her da... Sånn her. Må tenke på. Ja. Fordeling. Hvis vi har en sånn kurve som dette her. Og her er liksom høyde. Og så her er, la oss si, 1,75 centimeter da. Nå sier jeg at det er snittet, og så her er antall personer. Det betyr at det er veldig få personer som er i 50, og det er veldig få personer som er 2 meter, men de aller fleste ligger på 1,75. Hvis vi nå gjør, la oss si at vi har en annen klasse, som har en sånn fordeling, så det her betyr at snittet her, x-bar, er 1,75. Det er snitthøyden, la oss si det. Hva vil dere si om den røde klassen her? Hvilke klasse er det som har størst spredning? Størst spredning den røde eller den hvite? Hvilken klasse har størst spredning i høyde? Den hvite, ja, har størst spredning. Det stemmer. Fordi at hvis vi ser på den hvite, så er altså avstand fra snittet 1,75 og ut dit nå, den bredden der, det sier noe om hvor stor spredning er. Og hvis vi har en annen ekstremklasse da, la oss si det, en gulen, som går noe sånt. La oss si den gule klassen, så har den gule klassen fortsatt en snitthøyde på 1,75. Men de har en del folk på... Ja, 1,40 og 50 kanskje, og faktisk en del folk på 2,10. Så denne har enda mer spredning. Så hvis en stor spredning, det sier noe om avstand fra midten, som 1,75, og ut dit nå. Og den avstanden fra... midten her og ut dit, den er ganske liten denne, mens derifra midten den er noe midt i mellom, men den avstanden der, den bredden der sier noe om spredningen, jo større bredde jo større spredning, og det her er det som kalles standardavvik, STD avvik. Slik at den avstanden der er det som kalles standardavvik. Og det er det vi kaller SX. Så det her er SX, og den lille der er også SX. Og da skriver vi opp også her standardavviket. Skal vi se om vi får plass til det da. Ja, jeg prøver å skrive det opp her. Standardavvik, SX, det er bare kvadratrota av SX i andre. Og det er såpass kryptisk og, kryptisk og teoretisk at det skal vi
diskutere litt i neste time. Men la oss se litt på det her, så vi tar med oss inn i pausa. Jeg vil at dere skal ta med dere følgende ting inn i pausa. X-bar, det er her 1,75 centimeter. Og la oss si da, helt hypotetisk, at alle dere er 1,75 blank. At alle var 1,75 akkurat. Og da er selvfølgelig snittet 1,75. Hvis alle er 1,75, så er selvfølgelig også snittet 1,75. Så da er den 1,75. Og så tar vi første mann. 1,75 minus 1,75, det blir 0, ja. Og hvis alle er 1,75, hva kan vi da si om variansen til den klassen hvis alle er 1,75? Den er 0, ja. Det er helt rett. Da er det ingen varians. Da er det ingen spredning. Hvis samtlige av dere er 1,75 høy, så er det ingen spredning. Det er punkt 1 jeg vil dere skal ta med det inn i pausa. Punkt 2 jeg vil dere skal ta med inn i pausa. Det er et svaret på et ja-nei-spørsmål. En varians, som er bare kvadratrota av varians, og for så vidt også standardavvik. Man må se på varians først. Kan en varians ha en negativ verdi, ja eller nei? Kan en varians ha en negativ verdi, ja eller nei? Nei, den kan ikke ha negativ verdi. Og da spør jeg spørsmålet, hvorfor kan ikke varians ha negativ verdi? For det opphøyer de andre, ja. Det er helt rett. For hvis det er noe her som er negativt, for eksempel minus 2,3, opphøyer de andre, hva blir det? Positivt eller negativt? Det blir positivt, ja. Slik at fordi at vi har den opphøyer de andre her, så vet vi at den her alltid er større eller lik null uansett. Men den kan være null, variansen. Og hvis variansen er null, hva betyr det? Ingen spredning, alle er 1,75. Da tar vi pause, og siste timen etterpå.